Velkommen, Leif Jakobsen. Takk skal du ha. Kjempefint at du er her. Takk. Og jeg må jo si, jeg har jo googlet deg litt på forhånd. Ja vel. Og du, hendelse for en CV du har opparbeidet deg. Jeg må nesten få lov til å lese litt opp, jeg. Du er en anerkjent forkynner, bibelskolelærer og forfatter, utdannet metodistprest, vært pastor både i metodistsamfunnet, pinsebevegelsen, trosbevegelsen, og tatt doktorgrad oppi dette her. Og da lurer jeg på, hvem er mannen bak alt dette flotte? Jo, du, det er en Fredrikstad-gutt, født i 1946, gift med Kjerstin, Isabel, og vi giftet oss i 1968, året for Jesusvekkelsen, siden dere var inne på det tidligere her i programmet. Og dette året begynner vi på det 55. året i vårt ekteskap. Kjempe. 6 barn. Oi, såpass, ja. 16 barnebarn. Ja. Bodde i Bergen i 25 år, faktisk. Og du skarer ikke på æren? Nei. Nei da. Ja. Det, jeg har holdt Fredrikstad-dialekten. Mm, så, ellers så, glad i Jesus, som Børud synger, lykkelig med Jesus, han begeistrer meg. Ja. Så, og fremdeles forkynner jeg evangeliet. Ja, så flott. Og du, jeg lurer jo veldig på, hvordan ble du kjent med Jesus egentlig? 1961, teltmøter av John Olav Larsen, som jo bodde ikke langt herifra, teltmøter i Fredrikstad. Da tok jeg imot Jesus. Jeg vokste opp i et kristent hjem, og gått på søndagsskolen og i det hele tatt, men hadde jo noen ungdomsår hvor jeg måtte bestemme meg, og det gjorde jeg da i 1961. Og heldigvis, navigatørene var engasjert i disse teltmøtene, så ganske raskt etter at jeg hadde sagt ja til Jesus og mente alvor, så ble jeg ført inn i bibelmemorering. For det var den store greien, bibelmemorering, hvor du har et bibelverse på det ene siden av kortet og bibelreferansen på den andre siden av kortet. Så jeg lærte ganske tidlig at frelsesvissheten, den har jeg i Bibelen. Ja. Og ikke i følelsene. Akkurat. Det ga jo et veldig godt grunnlag for den årsaken til at du er her. Ja. Jeg må nesten vise. Her er boken, siste boken som du har forfattet. Og Jesu gjenkomst kommer igjen. Den her har jeg lest litt omtale av. Og den omtales som en veldig seriøs, godt skrevet bok. Du har det er dypt pløyende, og det er grundig, og det er en aktuelt for en brei leserskare, hører jeg. Og jeg har fått smugkikke litt, og jeg har veldig lyst til å lese hele. For det var på en måte litt lettlest. Det var ikke sånn at du måtte ha kunnet veldig mye på forhånd. Det er litt sånn for både ferske på veien sammen med Jesus, og de som kan mye fra Bibelen, tror jeg kanskje kan finne litt. Jeg er glad for å høre. Ja, og så det viser jo seg at første opplag på denne boken, den er allerede utsolgt. Den kom i januar. Andre opplag er bestilt. Ja. Ble du overrasket over at det gikk så fort? Den ydmyke delen av meg jeg ble jo overrasket. Ja. Han er jo litt ydmyk, vet du, så nye meg da. Mm. Men samtidig, dette med Jesu gjenkomst, sannheten om Jesu gjenkomst, den har opp igjennom kirkens historie fulgt vekkelsesbølgene. Når det har vært vekkelse, den hellige ånd har virket, så har sannheten om Jesu gjenkomst vært aktuell. Mm. Så kanskje interessen omkring denne boken og dette budskapet spesielt da, innvarsler en ny tid, en ny åndsutgivelse, og at den hellige ånd ønsker å sette dette fantastiske håpet som vi har på dagsorden. Ja, det er sant. Det er 17 kapitler i boken. Og det er både med historisk tilbakeblikk, har vi sett. Det er metodeforklaring, det er grundig gjennomgang av profetier og bibeltolkninger. Hvem er det egentlig du har skrevet den til?
Du, jeg har skrevet den til de som jeg opp igjennom årene har undervist om dette tema. Jeg har undervist om dette tema endetiden og Jesu gjenkomst i en 35-40 år, i innland og utland. Og jeg har savnet en bok som ikke tar for seg bare ett syn, men som kan vise litt av bredden, ulike tolkninger av alt det som Bibelen lærer om dette tema. Jeg har brukt litt ulike bøker opp igjennom tiden som en tekstbok. Så først og fremst, de som ønsker å sette seg inn i tematikken omkring endetiden, og som er interessert i å studere Guds ord. Om det er vanlige bibellesere, eller det er bibelskolestudenter, eller den kategorien der, så er den beregnet på de. Men så har jeg en tanke til. En del, kanskje yngre forkynnere, er redde for å undervise om dette tema. For det er så mange tolkninger, nemlig, og de er redde for å trå feil. Så det er kanskje en liten hjelp til yngre forkynnere, til å våge også å ta med dette tema inn i forkynnelsen og undervisningen i menighetssammenhengen som de står i. Ja, og det med at du sier at det finnes veldig mange meninger om hvordan en skal tolke det, det synes jeg var litt fint med den boken, fordi at du har i alle fall tre tydelige retninger der du skisserer. Det er ikke sånn at du skal tenke sånn, men du åpner litt grann sånn at vi kan få smake litt på forskjellige perspektiv. Ja. Så er det jo sikkert noen som kommer til andre konklusjoner enn du. Hvordan forholder du deg til det? Ja, rasjonelt og respektfullt. Ja. Jeg la jo mitt syn skinne gjennom og argumentere for det, men forsøker også å forklare hvordan andre kommer fram til andre konklusjoner. Det er ikke alt i Bibelen er like klart. Nei, det at Jesus kommer igjen er veldig klart. Ja. Men detaljer og sider omkring Jesu gjenkomst kan tolkes på forskjellige måter. Og det erkjenner jeg, men forklarer da hvorfor jeg har landet på det synet jeg har landet på. Og gjennom min 35-40 år lange historie i forhold til dette tema, så har jo også jeg gått gjennom ulike faser og sett ting på litt forskjellige måter, og har forståelse for at det kan tolkes på forskjellig vis. Men når jeg da kommer frem til det synet jeg har i dag, så har ikke det bare kommet ned pang, ferdig snekra. Det har vært en utvikling. Ja, akkurat. Så ser jeg det at du har viet tre kapitler til Israel. Ja. Hva er forholdet ditt til det landet? Altså, Israel er jo sentral i Bibelen. Ja. Det behaget Gud å utvelge Abraham, og han skapte et folk, Israel. Og ut fra Israel har Gud gitt oss boken, Bibelen, og frelsen. Som Jesus sier til kvinnen ved Sykarsbrønn, frelsen kommer fra jødene. Så rent historisk har Israel gitt oss frelsen, men også framtiden. Slik som jeg tolker og forstår Bibelen, så har definitivt ikke Guds løfter til Israel blitt overtatt av den kristne menighet. Gud har et plan for Israel i endetiden, og Gud har en plan for menigheten i endetiden. Jeg har dessverre ikke, eller heldigvis ikke, erstatningsteologiske tendenser, men jeg tror at Gud har en plan med Israel. Så derfor, et av kapitlene der handler om den moderne staten Israel i profetisk perspektiv. Og jeg forsøker å finne i Bibelens profetier om dagens moderne stat Israel reflekteres og omtales, og jeg finner fram de stedene hvor det skjer. Så både dagens Israel, som er et demokrati og en vanlig stat, men også framtidens Israel, er reflektert tydelig i det profetiske ordet. Ja, akkurat. Og så er det sant, når vi snakker om Jesu gjenkomst og endetiden, det er veldig mange som er opptatt av å prøve å forstå
hva skjer i samfunnet vårt, hva skjer i tiden vår i dag. Og det er kriger og det er sultkatastrofer. Finnes det litt svar å hente her for oss som ser etter tegn som er gått i oppfyllelse? Ja. Eller? Jeg har et kapittel om tidenes tegn, ja, og trekker frem ulike tegn og bruker en del tid på det. Spesielt ser jeg dette med verdensevangelisering. Jeg tror at tiden før Jesus kommer igjen skal være preget av vekkelse. Jeg er definitivt ikke endetidspessimist. Jeg er endetidsoptimist. Jeg tror at det skal være en innhøstning av mennesker før Jesus kommer igjen, før han henter sin menighet, men også gjennom den perioden som kalles den store trengsel, tror jeg det skal være en innhøstningsperiode. Og Jesus snakker om at enden er høsten. Så når Jesus skal finne en betegnelse på endetiden, så bruker han dette ordet høsten, altså en innhøstning av mennesker. Jeg tror Gud vil vinne kampen om sjelene. Så tar jeg selvfølgelig fram dette store tegnet at Israel har fått igjen sitt land, som vel for meg, ved siden av verdensevangelisering, er det store tegnet på at tiden for Jesu gjenkomst nærmer seg. Israel har fått igjen sitt land, det er et tydelig tegn på at tiden nærmer seg. Ja, akkurat. Du var inne på det at det finnes mange ulike meninger og tolkninger. Og altså, googler vi litt på nettet da, så er det lett å komme inn i en jungel av, jeg vil nesten kalle det, unnskyld uttrykket, men konspirasjonsteorier, som der det er så detaljert bestemte meninger om hva tid Jesus skal komme. Han skal nærmest komme på en viss dato, eller han skal komme på den eller den måten. Tar du noe sånn, tar du opp dette med konspirasjonsteorier i boken, eller er det noe som blir en følgelig diskusjon etterpå? Du, det er lite konspirasjonsteorier i den boken. Ja, det håper jeg ikke er det. Men tar du opp problematikken rundt det? Du, jeg har holdt meg til å utlegge skriften. Ja. Hvis man skal ta for seg ulike konspirasjonsteorier, så må jeg beklageligvis si at jeg er ikke så veldig inne i de siste av den typen. Altså. Jeg tror at konspirasjonsteorier er egnet til å skape frykt. Sannheten om at Jesus kommer igjen skal skape glede og fred. Vi kan senke skuldrene. Når Paulus snakker om at Jesus skal hente sin menighet, så sier han «trøst da hverandre» med disse ord. Konspirasjonsteorier har en tendens til å være sensasjonelle. Har du hørt det siste? Bibelens undervisning om endetiden er så traurig at den har vært med i den apostoliske trosbekjennelsen, skal derfor komme igjen for å dømme levende og døde. Det er ikke veldig mye sensasjon over det, altså. Men troen på at Jesus skal komme igjen, den er egnet til å skape fred. Ja, flott. Så det er kanskje like greit å bare gå til Bibelen selv da, egentlig, og prøve å... Ja, jeg tror det altså. Jeg foretrekker det. Ja, det kan jeg forstå. Når vi leser, hva er det du ønsker at leseren skal sitte igjen med når han har lest ferdig boken din? Du, jeg ønsker jo at leseren skal sitte igjen med dette håpet. Bibelen sier han har gjenfødt oss til et levende håp. Titus brev. Det salige håp. At, altså, verden og livet går mot en kulminasjon i en oppstandelse og et nytt liv. Vi skal ikke være her på denne jorda for bestandig. Og livet går ikke i en sirkel. Vi tror ikke på sjelevandring. Vi tror på en død og en oppstandelse til et nytt liv. Og dette håpet, jeg håper inderlig at leseren skal sitte igjen med at vi som troens folk er et håpets folk midt i en verden full av håpløshet. Og at man kan dele dette håpet som vi kristne har med sine venner og sine kamerater. For det er jo det store.
Det som blir stående ifølge 1. Korinter 13 er troen, håpet og kjærligheten. Troen som vi blir frelst ved, og håpet på at det skal komme en dag hvor Jesus kommer igjen. Og den, da tenker ikke jeg bare på Jesu gjenkomst for å endre sin menighet, men jeg tenker den dagen vi legger oss ned til hvile for ikke å stå opp igjen, så skal vi jo møte vår frelser. Jeg tror faktisk at når vi sovner inn, så skal vi bli hentet av engler og båret inn i himmelen og være sammen med Jesus til oppstandelsesmorgen. Det er min enkle tro. Ja, det er en god tro. Det er det. Vi snakker jo, altså du har jo tatt opp dette med tusenårsriket kort nå på slutten. På noen få, ett minutts tid, klarer du å si noe om det? For det er mange meninger om hva tid det er. Jeg tror på et fysisk tusenårsrike. Når Jesus skal sitte på Davids trone i Jerusalem, og Israel skal være den nasjonen som det dreier seg om i tusenårsriket. Men så, tenk, de skal smi sine våpen om til jordbruksredskaper. Man skal ikke lenger lære å føre krig. Dyrene, det skal bli som Edens hage. Løve og bjørn skal, og lamme skal beite og sammen. De som kjemper for, og det bør vi alle gjøre, og få slutt på forurensning, miljøvern. Vi skal, det er som om Gud vil si, her skal dere se hvordan denne verden kunne blitt, om dere hadde gjort som jeg ønsket. Tusen år uten forurensning, uten miljøødeleggelser, uten krig, Satan bundet, Antikrist og den falske profet kastet i ildsjøen, og fred over den hele jord. Her blir det herlig. Ja, det høres ut som himmel på jord. Det blir som Tommy Dorsey sang i den gamle slageren, Peace in the Valley. Ja, det er mye å se fram mot. Ja. Kan jeg utfordre deg sånn litt på tampen? Hva tid tror du Jesus egentlig kommer igjen? Det vet jeg ikke. Nei. Men han kommer snart. Og vi skal være rede til å møte ham, for han kan komme når som helst. Ja. Og hvordan er vi best mulig rede? Ved å høre Kristus til. Ja. Har du sagt ja til Jesus, så blir du med når Jesus kommer igjen, og han henter deg om du skulle sovne inn og ikke våkne mer. Det å høre Jesus til, det å ha tatt imot Jesus, han er veien, han er sannheten, og han er livet.